Okay, put cans. Okay, focus. Shading is mad, man. Okay, Konohama. Can you hear me? Check, check. Oh, Maggie. Jeg må bare gjøre masse shit. Egentlig ikke. Men ja, jeg skal bare ta et bilde at jeg online. Så skal jeg begynne å spille. Shout out til Jesper som spør hva som skjer klokka nå. Nå skal jeg bare sende til alle. At jeg har den. Og så forhåpentligvis kommer det sånn tre stykker å se på. Så kan jeg begynne å spille. Hvorfor ikke, sier vi. Hvorfor ikke? Ok, ok, ok. Hvor er litt på Insta, skal du se meg i stedet som jeg kødda. I'm too good for you, bitch, bitch. Jeg giver leker. Ok, men vi må selvfølgelig spille sniper. Skal nesten sikre gameplays og outplays og
noscope, så hele pakka, bare for å gjøre det så interesting som mulig. Så får vi se. Så får vi faktisk se. Dope, jeg tror det er det. Ciao, bro. Ciao. Jeg gjør dette fordi jeg har ingenting å gjøre. Og hvorfor ikke? Jeg håper lyden funker. Jeg håper dere kan høre meg. Kan jeg få noe hype i chatten? Hvor er sniperen? Det er jo ikke sniper her. Er det pickaxe til battle? La meg få litt wood da. Jeg vet ikke. Så skal vi gå til Pleasant Park med en gang og bare rape alle som er. Boom. Let's go, let's go. Til mine, kjære til mine tre seere, jeg håper dere abonnerer og ellers blir det jettiske fett. Hei, Elias døde, lol. Ignorer M. Står det M for meg i? Er det noe guns eller noe sånt? Sånn helt legit. Sånn. Det er ikke sånn sniper dude kuk. Det er noen tjenigens. Eller så er det pickaxe. Jeg skjønner ikke på. Det er sniper med. Det er antar jeg ferdig med sniper også. Nå gønns det meg. Åh. Det er noe med, oi. Åh. Don't shoot my name or... How what? Why the fuck in the hell are you talking? Oi, ja, jeg døde. Ei, dude, hva skjer med... Ok, ei, det var første game i hele da. Truls vil du joine? KK. La for Truls, la oss få Truls inn her. Ja, det er Truls. Jeg har ikke noen andre enda. Except hva? Ok. Truls, kom inn da, bro. Truls. Truls. Ok, der går jeg. Too late. To be sorry. Cause you're more than just dupe-induced game. Hvorfor skal jeg vente på det? Nei, jeg skal ikke vente på det. Lol. Da går vi bare inn i et game. Nå skal jeg kanskje få et våpen, så blir jeg fornøyd, egentlig. Oi, pang. Hva er det for noe? Er det noen som har hyperfuel? Ingen. Fordi det finnes ikke julestemning her i verden. Ja, akkurat sånn sa jeg det. Det var bra. Jeg sier fra hvis lyden er dårlig, og jeg ikke kan høre meg, og det er bare helt stille, eller noe sånt. Hvor er gunsa i dette? Jeg har ikke sett en sniper liksom ligger på bakken. Det er skikkelig... Åh, der! La meg få tak i den. Nei, det var ikke.
Lars går ut til. Jeg gikk egentlig bare på sniper for å ha en sjanse til å kanskje komme langt i dette gamet. Det er liksom legit det eneste. Ok, jeg kan sette over for at Truls nå må roe det, fordi nå skal jeg... Altså, jeg har varslet av Truls, men jeg får roe det. Jeg må bare spille ferdig runder, og så skjer meg. Ellers skal jeg orke å gidde med det spillet. Jeg orker egentlig ikke å spille med det, Truls. Jeg er ikke det. Hva er det her for noe? Forsikt ikke en gang. Ok. Ok. Hvem er ikke på grunn, så her må det være en gang. Oi, oi. La meg komme ut herfra. Åh, kuk. Åh, hva er det her for noe gameplay egentlig? Ah, fucking gunn en gang. Jeg fikk ikke minishield seg en gang. Det er legit fucking gay spill. Det er bare noe mot meg, for det er livestreamer. Sånn legit. Jeg får ikke en gunn. Not one gunn, liksom. Not uno gunn, så. Jeg tror du slår spill da. Ok, det er på seg en lol. Truls, la meg spille litt solo da. La meg få én kill i hvert fall på solo. Eller duo solo, eller hva. Bare det etter. Jeg spiller her bare for å få kills. Men jeg får ikke gunne en gang, så det er litt vanskelig på kills. Så ja. Hvor er spørsmålene i chatten? Er det ingen som klarer å skrive her? Det står bare meldingen trukket tilbake. Hvorfor er du redd for å få tilbakeblikk eller noe sånt? Ja, det var tenkt meg. Det var det jeg tenkte meg. To likes på streamen, let's get 3. Da hadde jeg satt sykt pris på. Da gikk en seier. Ha det! You wanna see my skill? Yeah, you see it. Ok, don't have any mana, Matt. Ok. Her må det være fucking guns. Hvis ikke det er faen mitt guns der. Hvis ikke jeg får ett guns, så stopper jeg live streamen etter 12 minutter. Hvis ikke jeg får tak i ett guns. Helt der. Jeg er Truls som sender meg snap. Det er det. Inv. Kachilbo er midt i game, kan du ikke? Ser du ikke på live streamen, jeg? Tenk meg det. 3 som ser på. Det er sikkert folk som kommer tilbake. Shout out til Truls. Det er sikkert han som kommer tilbake. Jeg får seg ikke. Gunn, liksom. Ok. La meg gjemme. Uff. Nå trenger jeg å relaxe. Nå har jeg gunn, liksom. Det kommer 6 saker. Don't snipe it now. Don't snipe me now. Dude.
Maar gay, jeg har nogle jo, norsk og norsk, så død. Lad mig spille med nogen. Lad mig spille med nogen, jeg klarer faktisk ikke en dritt. Jeg bliver nervøs bare at se på streamen. Skjønner jeg. Fem stykker. Hvordan skjønner dere så mange? Ja, Truls, la meg bare komme inn her. Join party, let's go. Truls, kan du høre meg? Can you hear me, Truls? Truls. Truls. Ok, ikke snakk. Vi må være spillchat, dude. Tror jeg. Kom deg i spillchat. Get the fuck in the spillchat, dude. Goals. Seks stykk! Truls, hva det her for noe? Get the fuck over in the spillchat. Skjønner du ikke hva som heter spillchat? Truls. Du har vært her i 15 minutter, Truls, og så kan du faen ikke spillchat. Truls, hvor er du hen? Truls, sikkert hen. Truls, du bør ikke være redd for å ikke være for å være på streamen, fordi det er bare sånn to som ser på. Truls. Truls. Jeg gikk å spille med deg hvis du er fucking. Vent da. Truls sendte meg en invite på fuckings. Ok, la meg gå med i din gruppe da, din gay. Nå har du endelig spilt det, så jeg tok sin tid. La oss lande på en blokk. Blokk? Ja, ok. Nei, du skjønner på stedet mine 1000 wins, 20,000 kills. Ja, jeg tenkte meg. Scam, nei. Scam! Vent litt, jeg skal bare høre om jeg kan høre deg på livestream. Ok, jeg kan høre deg på livestream. Hvor skal du lande hen? Det er ingen som gidder å lande her. Skal du ikke lande under blokk? Jo, men hvor skal du lande hen? Jeg tar faen aldri vært her. La meg lande under blokk med deg. Ikke si han. Å nei, jeg dø. La meg holde våpen og bare komme med deg. Tenk meg det, ja. Ok, jeg håper ikke du ser på livestreamen. Fordi det var trash aim, og jeg bare døde. Gi meg ned, ja. Ok, jeg vant den. Ja, blå i hjertet. Ja, vi kjører. Okay. Ha, blå i hjertet? Ja. Hei. Kobe. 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 Jeg har aldri vært det før. Jævla labyrint overalt. Hvordan treffer jeg ikke? Jeg bare sløste alle om meg, ja. Åh! Snakkes! Du skulle sett det her, altså. Wow, masse lut til meg. Åh, så tasher du min jævla lut. Nei, det var du som ikke tok den. Jeg har den blå i hjørnen. Ja, åh, så videre det den. Åh, nei, ok. Takk Gud. Jeg har medkit til det. Jeg trenger faen ikke noe medkit. Det er ditt valg. Du er en syv serum! Shout out til meg. Ødelag jo kjessen. Oi. Men jeg skal se på den livestreamen. 8. Hva faen? Steike! Hey guys, welcome to stream. Jeg mener. Jeg har ødelagt uten kjøtt. Tenk om det hadde vært en blå jævla der. Så er det to. Er det mer du jeg hører? Nei. Mikken din er fra meg elendig. Ja, er du YouTuber? Nei. Nei, du.
Jävlig god du var då. Åh, fy fan, headshotar och bodyshotar. Ja, revive man. Quick ja, revive, dude. Fan, med 2 stycken. Nej! Legenden är... Ja, det var 8 stycken som sa det. Åh, jag trodde det var så trash. Stakar, det är en kille annan, det är en kille annan också. Ej, folk bara lever streamen. Känner du det, Truls? Jag hoppas du ser på stream så du bara säger, jag kan köra det, men okej, jag kan höra det. Okej, höra. Truls, det är trash. You are absolutely trash. Tryck ready då. Tryck ready. Okej, du trycker ready, det är bra. Ej, dude, vi har 3 likes på streamen. Hvor är du än, Truls? På en dislike. Ha? Dislike den din fag. Hva faen, ikke 8000 ser jeg på? Ikke noe lenger fordi du døde. Jeg hadde 8 fordi jeg hadde en kill, men så stakk de. Fordi de tror jeg var noe. Og da skjønner jeg hvorfor de stikker. Fordi jeg vil heller ikke se på noen som er noe. Og du kan ikke høre meg, så jeg snakker til ingen. Det er jo trist. Maggie, er du fortsatt i chatten, så skriv nå. Ikke det, ikke det. Ikke det, ikke det. Ok. Det er 6 som ser på. Jeg vet ikke om jeg egentlig trulls. La oss gå på Fatal Fields. Truls, du snakker lite. Hvordan skal jeg få se deg nå? Hele poenget er du snakker for søren. Ah. Nå er det 4 fordi du sa det. Hvem vil ikke se på denne streamen? Alle. Bare på denne streamen. Jeg skulle pie Smilish Gaming for å ikke lage distrakt mot det. Nei. Jeg vet ikke hvor han fikk det for sånn dønn særlig, sånn helt særlig sånn. Jeg vet faen ikke hvor han fikk det for. Jeg vil jo at han skal lage dishøk med. Hva vet han har tatt, fordi han er en potet. Jeg tror han vet selv at han har tatt. Fordi han er jo ballet. La meg få en kill. Da må jeg ta 2 burst. Nå chest. Lander ringene? Jeg vet ikke. Jo, det er noen helt nord. Åh! En pump shotgun. Det lønner seg å gå i høyre. Jeg vet ikke hvor jeg er her en gang. Åh, trodde det var noen andre. Kanskje jeg bør drikke min slurp? Det er en burst der, for det er jo skjøl. Nei, stakk. Jeg må ta den. Du måtte bare ta armoen. Selvfølgelig. Hvorfor skulle jeg ikke ta den armoen? Kom meg opp her. Så stygt spill egentlig. Hvor er folkene den? La meg få noen kills jeg kan pay the bills. Oh, you know. Truls. Hvor er den? Du sa... De var helt nord. Helt bak i feiten. Jeg føler jeg hører det.
Ja, det er korn. Du føler du. Ja, du, de hakker under trær. Ser du han, hvor mange ser du? Jeg ser. Hva er det fatt du han da? Hva er det du bygger? Hva er det stygge? Han kommer ned igjen, kommer ned. Landar han på det? Ja. Han er en streamsniper. Stream? Du er faen med hele tiden. Ja, men ah, du er jo trash. Jeg er trash, du har 1000 wins. Ja, men jeg får angst når jeg spiller. Kan du ikke bare dø egentlig? Jeg må gå og spille solo da. Hvis ikke du dør. Du er jo redd. Nei, nokka da, egentlig. Ja. Kjør du. Hohohoho, snakker. Ok, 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 se nå. Så mye lenge. Faen er han. Hvor ble han da, egentlig? Hva er det du har på? Jeg hører han. Yes, dø, dø, dø! Åh, du... Selvfølgelig er han dø. Mathias, gal. Let's go. Jeg må være litt stille faktisk, because my little... Du, jeg vet ikke, jeg holder på å si selv. Det er nå du kommer til å få views, når du har en lengre uen som spiller. Jeg vet. Men, åh, jeg kan ikke se på dette her. Det er jo trash. Det er faktisk helt meaningless å se på. Vi har 7 busere. Ja, because you're playing, kanskje vi skal bare se på. Ja, jeg tar det som et hint. Døde du, eller bare løper du rett frem i en pinne? Hæ? Nei. Kreftstream sin trullspiller, la oss se deg spille, ja. Tenker du sånn, Mathias, snakker du? Nei, hva sa du, Mathias? Hæ? Hvordan kan du høre meg? Hæ? Oi. Dudes, jeg vet ikke hva som skjedde med... Det er Truls her. Øy! I hel... Dudes, Hva skjer, fikkjen? Truls, liv, det er fucking game. Vi kikker Truls, Manage. Hvordan kicker man Truls? Hva så faen? Ok, Truls er leder. Faen. Jenny, ser han skoet ut! Let's go! Hallo, Truls, kan du bare leave gamet? Hvem er det som har på lyden av min lyd? Hvem er? Jeg kan også ta på. Kan vi join noen andre, fordi Truls er midt i et game? Åh, jeg gikk og ventet på han. Eller hvis han kommer nå, liksom, så kan han liksom være med, men hvis han gidder å sitte der, så kan han bare dra. Til å leave, så kan han joine. Ok. Jeg har ikke Mathias, tror jeg. Jeg tror jeg fikk av Mathias. Der er Mathias.
Sånn, nå tror jeg livet skal funke. Ta bare på øyeblikk. Hvor du tar opp på øyeblikk, sånn. Jeg pleier. Nå er det bare join the boys, så kan vi play. Se, med en gang jeg begynner livestream så får jeg venner. Hva er det her for noe egentlig? Hva er det her for noe kraftshit? Det er gøy mot det vanlige, altså bare ingen. Og så bare plutselig, og så bare hitter de meg opp, bare, å, Theo! Kan dere ikke bare joine, eller skal jeg live? Skal jeg bare turn og streame nå, boys, eller skal dere komme her? Jeg vet at jeg ser på streamen, let's fucking join me! Guys! Joine. Theo, du går ikke an å joine. La meg joine deg da. Let me join you. Let me join you. Der er du. Truls, hvor likte jeg? Jeg drepte sånn 8 duos, og så... Det er sækken. Hva faen skjer? 8 ekko. Åja, alle er på streamen, åja, ok. Bare skru av lyden min her på streamen, for da ser det ut som jeg er venner. Eller da ser det ut som jeg er subscribers som ser på. Please guys, subscribe down below. Subscribe down below and let me know. 4 av de som ser på streamen er oss. Ja. Men det vet ikke de andre. Nå vet jeg det. Subscribe down below. Hvem er det som hører på lyd? Hvem er det som har lyd nå? Nei, det er 4. Takk skal du ha min. Å, 4. Oi, helvete. 10 ser på! Du wrecker som er litt gaming. Ja, jeg nå. Takk for. Faen er det her? Det er jo Mats Deland. Deland. Hvor sa vi den? Og maker dere? Jeg ser et maker når jeg så på. Tisen der på Mats Deland. Please dele streamen med folk så kan jeg få flere fører. Jeg er jo stresset nå. Folk ser jo på. Oh, jeg bør egentlig bare dø, og så bare spectate med Maggie. Nei, han er dårligst. Vil du bare dø og spectate med? Tidligvis er det. Faen! Mathias! Ja? Har du gunner? Ja, bror. Ei, hey, Mathias, jeg kommer til deg med DNA mitt! Åh, hva faen er det her for noe? Jeg vet! Ei, hey, har du gunner? Ja, bish. Åh, men lagt meg. Fuck! Ja, for jævlig. Du, åh, det er jo mørka, ja. La meg komme. Det er helt sykt. Mæ? Ja. Åh, faen, han går for Reaper, den jævla hora. Fy faen. La meg komme. Hele laget, jævlig. Jeg er verste til slutt, da. Åh, det er du. Da må jeg se streamen. Fy så. Nei, faen, jeg er ikke ute av streamen. Fuck. Nei! Se årene slam. Seks vis. Faen. Se å ordne på den. 9 ser på. 6 ser på. 3. Nei, nå er det 6. 5 ser på. La oss få 10 serier, let's go.
Yeah. Satan i mobb med den jävla äckla chatten. Hä? Truls din jävla homse. Tryck på den. Satan. Jag måste höra om det hos oss på streamen. Sådana gillar att vänta här. Det är bara för jag vet inte. Så fan har vi ingen gruppe. Hon lär stämning med. Vem är det? Stackars mina 8 seere. Som har hört på deras rape med stämme. Maggie har du på varslingar en gång? Du kan inte höra mig en gång. Och på vilken grupp egentligen? Kan hon laga grupp? Och får gå ut och in i det tingen så blir det så skärm helt fucka. Ah, okej, okay. Gå till Jonas nu. Ska du spela sig åt till Jonas kan få några där borta. Vad ska jag ha en chans än? Oh fuck, okej. Vad fan ska vi? Stream snipers, hit me up. Gud! Stream snipers! Hallå, vad är det? Det är Theo Marco. Ska du retail? Åh! Hä? Vad tjena? Retail? Åh! Nej, fan är det han snackar om? Håll käft, vad fan var det? Dope joke. Ja, ah, tack. Nice work, tack. Jag stöttar honom. Åh, han har dödat jag den där. Jag stöttar honom. Alltid. Jag stöttar honom. Dope joke. Åh satan, vad fan är det rapa? Är det många folk där? Nej, det var bara en jävla... Jo, det är en som bashar på dem mot oss! Jag bashar på teammaten och bara finner sig på sekunder så därför vill han ta revenge. Åh fuck! Null stress för fan! Jag blir stressad och höra på det. Låt mig ta det lite där då. Det är mitt liksom, så. Det här är en bror move av mig faktisk. Ja. Det var faktisk en bror move. Vad fan är som rape på en lunchbin? Det här är jävlar som är tvungen att sitta om. Ska du på en chatten tänker? Hvordan miste jag massa liv? Så fan, det får man rape. Jag blir stressad bara att se att jag livestreamar. Jag har en mini, hvis noen vil ha, og en... Fann er så jævligt turlig, og så bruker jeg over døren hele tiden. Hvis det er noen som har lyst på en AK, som er lille... Ja, gjerne. Altså, jeg fører deg en bishes. Hvor er han? Bishes! La meg egentlig fly. Nei! Jeg tror jeg er slut. Jeg har ingen... Hæ? Hvordan fikk jeg en kill? Du tok ditt gun og skjøyt en fyr, og så drepte du han. How? The fuck? Weird flex, but okay. What the fuck? Jeg vet ikke hvor jeg fikk han på. Det er derfor jeg har 1000 wins og 2000 kills. Kuddestøgg. Det här var så jävla jelly. Hey, Mattias, jag har egentligen melke till det, men fler har 75 livs där. Fan. Ja. Jag tror jag tar med PlayStation. Jag tror jag också tar det. Jag tar inte en ut. Same. Jag vet inte hur det är. Det är fan. Det är Rift 2, tror jag. Säljer någon, men jag måste ta det. Nej, Rift 2. Maggie, nu drar det. Eller du? 26. Nå drar du, Maggie. Kik på bussen, Maggie. Onsdag. Yes! Du kittar den äcklingen.
Nei, jeg er Tiger Bussen. Skal dere busse sammen? Nei, jeg går ikke femte. Er det minis til det Truls her? Jeg gikk å ta det med, for jeg har 7 menn buss. Så her er det. Hvor er folken egentlig? Hva gjør dere bak i det? Du trykker på touchpaden og så finner du alles. Vent, er det en spektet med annen sikkert stream sniper? Er du? Stream sniper? Er du stygg eller er du stygg? Er det... Ja, Theo, hva er min skyld? Den er det. Ja, hva faen skal det betyr? Jeg vet ikke. Nå er det 2 som spektet med, jeg skjønner ikke hvor. Skjønner ikke hvor? 3! Det er jo stream sniper, sa. Det er stream sniper, sa. Ja, på det er flere rifts her. Nei, vi får kalle. Faen. Kjøla, det er sånn 920 rifts igjen. Ja, der kommer jeg. Åh, der har vi døl. Jeg skal ha til Fatal. Se, når på åpnet dere så har jeg 3 TV. Åh, fuck. Jeg må da nifte deg innom. De nifte deg innom. La oss lande Fatal og masse kills. Det er liksom 1-1-1-1 her, boys. Make jeg er bare 3 som streamer nå. Faen. Jeg vet, we gotta keep it up. La meg få noen mats, egentlig. Jeg må ha mats, fy faen. Hør bare på streamen at du holder seg inn, der. Det er bare air-rape av denne ekle lyden. Haha, holder steinen igjen. Hva er det der som holder steinen? Han har bare steinen. Tok jeg litt feil. Jul om 1 time, ooooooh! Ser er det? Jeg tok 11! Jo. Hva faen? Dagen bare... Jeg spiser klokka 3. Hahaha, kjenner du? Hva? Spill siden klokka 3. Jævlig galt. Har du spilt siden klokka 3? Jeg får... Jeg får han ikke lei engang. Oi, helvete. Tok du... droppen nå, Truls? Faen ikke bytte opp. Ok. Faen er du. Jeg blir gunnet! Er du gunnet? Hvor da fra? Vest, nordøst. Vest, ok, ok, ok. Jeg har ikke peiling med det her. Åh, det var sikkert en av dere. Jeg spurte sånn 800 meter. Hæ? Er det bare meg som hører Theo? Når han snakker, så kommer det sånn pip-lyd. Når han slutter å snakke, så kommer det sånn pip-lyd. Nei. Hva snakker du om, sier du da? Trash, man? Ja. Det er bare du smører, eller jeg gjør det ikke? Jeg har det heller ikke. Nei, jeg skjønner ikke. Hvis det... Kreft, hvis du hadde mutet meg og meg, så hadde du hørt det. Nei. Jeg hører piping, det gjør jeg også. Se, nå kommer de... Der er de! Hæ? Nord! Så... Skal jeg gønne det? Hei! Ja, gønn det ned, faen. Mathias, vil du ha turretten, ass? Wow. Wow, oh shit, oh fuck. Oh, fuck. Åh, helvete, disse er jo litt... Oh, fuck. Åh, det er ikke det der med den bare bunnet, åh, faen. De har jo bare sånn jævla dynamitt. Det er den fyr bak der. Jeg bare henretter de eklingene her. Wow! Deep words by a little boy. Ho ho ho! Taking shots! Det er jo lurt å dele litt lys med han som får fjorda. Du, kjeft deg, ekling. Ingen liker deg. Men, det er jo ikke sånn... Hva faen? Hva er det som så det der?
Jeg så det med mine egne øyne. Det var noe galt da. Hva skjedde? Jeg grapplet opp og så bare fucka med han, kjenne som no-scope han. Faen, jeg døpte han ikke. Hvordan er det sånn? Ja, det skjønner faen ikke jeg heller. Ja, ah, han er her. Jeg drepte han. Kanskje dopes og stjeler ute. Kanskje dopes og stjeler litt og vannet jeg knekker deg. Kanskje dopes du. Mathias, du må ta på sånn dritt at jeg kan høre, eller at han kan høre deg på streamen. Hvordan gjør man det? Jeg kan høre meg selv på streamen. Ja, det er bare replay system. Ja. Ha? Fann chatter de? Alle er enige, Mathias. Ja. Alle som er enige med meg er gøy. Tror du så må du starte med game og kill game litt her? Ok da. Det synes jo alle. Han skulle bygge der den posen. Jeg tror ikke. Gi noe faen! Theo, Theo, du er jævla litt vers. Ja. Du har litt. Men jeg bygger ikke så mye, så det går egentlig fint. Men du har litt. Ja. Å nei, nå gikk ingen opp til. Du har litt. Hæ? Nå har han ikke skrevet på i Battles. Ja! Hvor er folkene? Kan vi finne noen folk? Ja. Jeg trenger å kills en nets. Stop. Stop, Theo. Shut in, Theo. Don't need no nets. He only needs them kills. This is the paying game. The fuck on my brain, yay. Jeg er på district nummer 2 mot det som jeg lever i stand til å disse med. Ja. Uff. Jeg vil reveal noen av disse, sa han. Ja, ikke noe. Jeg må se hva han lager, får vi se. Hva? Megi, luter du ikke huset? Åja. Nei, jeg tok ingenting, jeg bare gikk over det. Ja. Hvor er folk å se det, folk? Ja, Mathias, Mathias, skyt bygget på toppen her, samtidig som jeg gjør det. Hvilket bygg? Northwest. Åh, jeg sklir bare ned! Sånn. What the fuck, man! Faen. Hæ? Jeg one-shot ikke det. Hei, det er folk her! Her hvor? Sorry. Let's take them. Nei, om 3, 2, 1 jeg tror du stø. Faen. Fuck. No, my nigga! Never call me young nigga. Åh, ja, ja, kanskje dope i kjærligheten. Han er ikke killen. Ok. Ja, han er oppe alle low. Han er bare sånn med low. På grunn av vi er faen støype. Den gayet bitchen er fortsatt. Hva er så bra det? Hva er så bra det? Må du knekke den? Hva tar han det? Åh, det er så jævlig. Åh, ja. Tror du bygger meg vekk. Faen. Maggie! Og da fang dro han bort den greia! Han er fortsatt ambition. I just know the game. Jeg kan ikke miste min ballong, så jeg må ta den om deg, boys. Jeg headshot han? Ja, deilig. Boys, jeg fikk på han. Dere bare wrecker alle ut med. Jeg hopper vei opp, liksom. We need no car because he's so good. Nei, jeg glemte å si det, men han har minishields i snart, da. Helvete! Ingen er så skil, du bare går med minishield. Ekle Jewboy, Maggie. Har du flere, Maggie? Nei, jeg vet. Da heter det mini-shield. Ikke mini-shield. Kanskje feteste. Kanskje dopeste. Kanskje feteste joke ever, tror jeg. Det er jo... Jeg mobber jo faen med deg. Se det, folk, egentlig. Det er derfor jeg mobber deg igjen. Ja, ikke, ikke snu! Maggie! Maggie! Ikke snu! Deile! Folk, jeg trenger liksom content her. Så hvor er folk da? Hvis det er noe dør, han kommer ikke til å bli revivet. Ei. Hva føler du på det? Oi, det er noen der! Det er noen der! Det gir jævla lite mye mening. Jewboy! Jewboy Maggie, det er noen der! Det er I vannet! Måtte jeg si i vannet?
Ja, alla i den här tingen. På människor. Lämna komma och hjälpa dig. Åh nej. Åh satan, jag hittade mig handcam men han dör fan icke jävla. Mattias, jag ska save dig igen. Ah, 2 kills och 1000 damage, dopeste. Mattias, det är bara aspekter till guden Truls. Okej, man måste bara räkla in. Det är fördel med det. Oh, fuck. Fan, det är det. Det är inte djup för mig alltså. Maggie, är det folk där uppe med det? Ah, 200 meter, det är inte värt att prova upp. Ah, 200 meter. Han knockar en. Han knockar en, för fan. Kanske fetest att ta lute. Nej, du, alltså så käckligaste. Kanske. Har du några armhuller, tänker du? Nej, ingen. Jag är sån tom liksom. Har du fått ett med 12 guld i säcklingen? Ja, ska du ha det? Maggie! Maggie, jag saver det! Jag har 10 guld i säcklingen! Jag ska få mig ha det lute. Jag måste få mig 3000 match. Dropp det. Kom med här. Okej, det här ja. Det var värt det. Ja, det är så jävla dåligt. Nej, jag drattade han på att skriva det. Jag hade den för mig. Du fan. Hey, dude, jag tränger legit bullet. Ja, du ska få mosse. Ja, oj, det är för folk där. Sen är det så mot jag ser det så klart. Bara! Oj, ja. Åh! Vad tar du nog? Vad jag svär ärlig, honest opinion, 1 to 10, bitch. Jag må vara ärlig, jag såg det fan inte. Jag såg den på telefon. Såhär. Det var faktiskt en 20 quickscope. Och jag inklubbar sån jävla hardscope. Nej, såhär, det var fan inte det. Så när du kan det? Oh, nej, så när du kan det? Pass the bullets i Stockholms Theo då? Ja, Theo, vad är det? Ja, jävla många. Theo, kom här. Theo, bullets. Theo, här. Maggie, du ska inte pass det. Truls jättar lutet ditt. Där. Men jag har 1004. Theo, kan du ha mus 5? Du har Theo! Theo! Vad? Ska du ha bullet? Nej! Hej. Theo, vem är sånt i grusom? Borste. Gud svink. Är det han som hänger med Morte? Ja. Vi tar icke an. Det är inte fläkt han. Buste. La oss noskopa han. Buste och Morte är de bästa vännerna har. Hahaha! Hvor er han egentlig? Mathias, kjekk på ditt build her, det er jo helt vilt! Det er for meg gøy! Går an å bli dårligere? Hvor er han egentlig? What is this dude? Er vi noscoperen, ikke sant? Ja. Mathias, er du klar? Noscoperen, hun er ikke noscoperen. Jeg tror han er bare til hver 15 tipper jeg, jeg tipper han er med på 15. Satan, jeg sniper meg ikke vil reloade. Wow. Tøber chiller. Han er sikkert litt skjøret han da. Jeg fant han, boys. Han er lurer ikke. Jo, det gjorde jeg. Han er busk. Han er busk. Hva du? Nei. Chiller. Det var han ikke dårlig. Han er ikke dårlig. Åh, jeg hittet han! Åh. Jeg hittet han på noe. Han har 50 liv, boys. Jeg tror du hittet han på barn. Jeg vet! Vi skal ikke drepe han, skal vi det? Du han dreper meg? Nei. Det er noe-scope barn. Jeg er noe-scope barn, men det er bare en kom, ok? Dude, hva dreper han? Ja. Nei, ikke kill han. Jeg
Åh, jävla Truls. Okej, ska vi se killsa. Har jag inte oj Truls på toppen här? Ja, ja. Kanske fetiskt. Let's go boys. Boys. Helt ärlig. Vad är det här för en boosty? Boosty, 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 boosty. Fucking Truls. Yeah, I know dude. Back to back boys. Truls, you're my man, Truls. Kanske fet. Kanske äcklöste. Fuck Truls. Kanske den äcklöste. Mattias, du vet vilken dans vi tar. Ah! Oh fuck, vänt lite. Hvor faen er han? Nei, faen, jeg bommer! Fuck! Yeah, nigga! La meg ta... Ok. Yeah, kom igjen da, boys. Boste, det her er julegraven nå stille. Er det fra meg til det? At vi får en seier. Vi har... Seier, boys! Det er jo easy dub. 60 kills nå. La oss få 30 kills. Han ber om 60 da. Ja, men se på han da, han ser jo ut som en 30. 62, ok, han ber om 62, la oss gi han. Hvor skal vi gå for, skal vi gå tilte da? Let's go. Ok, 62 kills dropping in tilted right now. Yeah. Kanskje Truls, det er jo faktisk den ekkleste. Truls er kanskje den ekkleste. Jeg tenker boys, vi er i 48 hour stream. Det kommer jævla mange, just say. Hvor lander folk? Ja, det er kills. Vi lander av landing on this deck. Oh, fake L. Fuck! Åh, ok, epic shotgun. Ja, jeg tenkte meg det. Fuck you. Han måtte innom tre ganger med deck. Åh, hva faen, jævlig f***! Satan, han wrestler den necklingen. Dude. Kanskje feteste, egentlig. Kanskje den kuleste av de alle. Kanskje kungen. Kanskje den dårligste. Haha, finisher, ah. Uten gun, chiller. Kanskje for 10 kills, ellers så stikker jeg. Oh my god, jævlig gud, du må bli headshot eller den ekle kungen. Han traff meg allerede. Åh, jeg har ikke den setting. Ja, nå er det stadig. Meg er ute for 10 kills denne runde, skal jeg gi deg 50 kroner. Hæ? Så legit liksom? Legit! Da spiller han deg. Legit. Legit. Ja, jeg fattet det. Fuck meg! Fy faen! Åh, hallo, hva er det? Hva er det? Oi, nå kan vi jo se på den beste av de beste. Ja, let's go, boy. Jeg ser allerede på han på den øyligste streamen. Kanskje den peteste streamen. Å, herregud. Dope til dem. Men hvis det er streamsnaker, så er det død. Streamsnaker. Kom igjen, høyre! Fuck, han er brorsan! Åh! Jeg har 20 skudd, 2 treff! Han kommer her og jacker healing av deg. Hva er det her for noe? Åh, boys. Det måtte jo selvfølgelig reload, og så kommer det bare en gay, og så bare skifter den der auto-aim. Hoen. 8 som ser på, ja, boys. Hvis jeg ser en win, så bare... Jeg skal ha ASMR-stream for nå.
ASMR stream, so was ist denn ein? Ok, så får alle seeren til Theo med å stikke med å bare ta på den fete sesongen. Ok, vent, I got this shit. Most jeg må okay, holde på den veldig kjeft. Mathias, skal vi gjøre det på likt? Sorry, dude. Fordi jeg har en kid som sover rett under meg, så jeg må holde kjeft, kan ikke skrike, men vi får se. 317 subs er nå, er bare voksen, et rent helvete. Ja, hvilken sang skal vi ta på da? Mathias, du vet hvilken sang vi tar på. Nei. Thomas. Nei. Ja, jeg tenkte Thomas da går... Jeg tenkte Thomas da går... Jeg var litt... Det var som kri igjen og sånn. Hva i helvete? Jeg kan ta på det. Nå kommer det. Ok, boys, jeg må mute det hvis jeg holder på sånn her, for... Redemptor error, please restart your computer. Hva faen er det her? Hæ? Sånn skjønner du så for mye på hva veien. Mathias, du skulle hacka PC-en. Du er så flippet. Maggi da. Maggi porno guy. Fucking pedo. You know what I call Maggi out in them streets? Maggi the porn star. Jeg vet faen hva jeg skulle si da. Stikk Seo! Hæ? Er vi faen ikke tiltet? Nei, dumt rett. What the fuck? Kanskje ikke feteste landinger? Kanskje den sykeste squad-wipen noen gang. Fjellig squad. Satan. Maggie går off i plass. Jeg trenger det siste kvinnet. Maggie Jim's fucking rubber mix. Jeg sliter som faen å komme vekk fra den jævla bygda. Det er én ting du gjør. Ja. Ja, jeg dør. Trykk og... Du kommer inn i spillknappen, trykk og slå opp i fyret. Maggie! Jeg sliter snowboard gameboy til den skal ha alt folk. Ingen fucker. Kan jeg hva gjør du meg? Seo blir helt rapet. Nei, jeg har ingen meds heller. Men da kom satans helvete, altså. Seo er kanskje den dopeste av de alle. Ja. Fy faen. Jeg har ingen meds, jeg bare hopper rundt her. Ei gud. Fuck! Kanskje beste skott. Satan. Nei, faen. Maggie the goat! Ooh! You don't wanna call it Maggie on them streets. Maggie the porn buster. Oh, glitter, hva i helvete. Det er bare Bussi som reaper seg til chatten her. Så jeg setter pris på å like en Bussi. Hvis noen vil donere, så er det bare å donere til nummeret mitt. Satan. Donere. Det er bare... Minimum dono på 100 kroner, så er det lov. Ok. Men jeg tar bare vips. Ok, vips. Yeah. Yeah.
Da må faen skje. Boys, bare vips til det nummeret, så setter jeg stor pris på det. Gutta, hva skjer? Dun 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 dun. Setter pris på noen vips. Alt fra 0,7 cent oppover. Å nei. Hva med den skrike den jævla løy? Helvete. Hva faen er det? Hva faen? Hva faen? Kanskje ekle som jeg er. Han går lei til links, Trolls. Vi har på ikke tiltet, Trolls. Oh my god, what the fuck is this gay ass shit? Hvem heter Hvem er Trolls? Æsj! Hvem lagde den? Jeg skriver meg ikke. Hvem faen er det? Hæ, hvem faen er det? Han har 34 subs! Hvem er det? Jeg ser ikke Andy! Han skal bygge navnet akkurat. Ja. Fakt. Dumme sånt. Boy, det har jo rønt. Er det en av dere? Nei. Han har 34 subs. Nei, det er det. Ja, jeg har jo sånn 20 mil, så ikke jeg kjøper meg. Nei, legit, nei, fuck. Jeg har ikke 34 subs. Han har rønt minus 20. Han har rønt 600, ok. Nei, han har rønt minus 20. Det er Rose da? Ja, jeg var god. Retard Trolls og sånn shit. Trolls, hva da er det? Retard Trolls, haha, ikke du. Jeg bare var finne noen guns. Hva er det? Jeg løper rundt her med bandages. Trolls han hater. Tenk, hvem kan ha hatt 34 subs? Det er jo bare Maggie Monster. Maggie har sånn 900. Meg er sånn minus 20.720. Alle bare disler fordi du nå hater. Neida, Meg er den største fanbasen på denne plattformen, ikke sant, Meg? Ingen liker det. Jeg tror har du tatt en shotgun? Nei, jeg har ikke shotgun, sorry. Ja, fuck det, Meg. Ingen blir det shotgun. Kom her opp i veldedighet. Hvem faen er den gayboyen? Jeg lurer også på han der, som legit. Streaming bare... Streaming står av dere. Ey, Theo, kjenner du noen som heter Andy? Anders? Hæ? Heter han Andy, eller hva kaller han? Jeg heter Søren. Hva faen? Hvordan har du det? Hvem er Truls? Skal du lov opp, fuck up, legge dritten ned, og kunne si hva du mener, oi faen. Hvem blir rapet? Legger du biter? Det var sånn, skjøten blir hun attacket. Er det folk her, dudes? Det er folk der. Faen. What the fuck skjer for noe? Meg har du shot bullets. Han er der. Han er nesten. Hyggelig Jew boy. Boys, hvor er det? Kan dere høre meg? Er du på det? Er du på det? Theo. Det ligger bare ute. Theo, kjenner du noen som heter Andy? Ja. Ja, så det er han. Nei, jeg vet ikke. En halvtime til jul! Aften. Du svarer jo det i stad, hva faen? Hva skjedde med de halvtimene? Det var en time. Jeg sa 45 minutter. Nei, du sa halvtime til jul. Du sa 10 minutter til julaften er ferdig, sa du.
Oh, what the fuck, man? Well, I didn't know. Two. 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 Two shit. Love a single. Actually, two. Two. No, I'm looking for it. I'm not looking for it. It was only right from there. Sorry, I shoot him. That's shocking. Oh, the fun. Okay, gang, gang. Okay, Clara. Sånn legit. Nei. Ja, fire. Ja, jeg hater det. Jeg er litt opptatt med å gunne ned i flyet. Ja. Nei, gud. Jeg har tre ekstra. Ja, 22. Faen, faen. Jeg har 8 ekstra. Ja, du dropper det. Megi, vil du ha en gave av meg? Takk, bro. Julegave. Ja. Hey, first one to score. Score er her. First one. Aha, lol. Jeg trengte bullets, jeg har bare 13. Det er jo sniperfisene som lever. Kanskje du stikker bullets? Hvem er slapp Julian i GM? Faen da. Yo, dude. Yo, Mathias, det er det skal her. Jeg har, AK. En dislike, hvem i helvete er den jævelen? Det er hun som har vært livet. Det er sikkert han der jævla slapp Julian. Kommer inn her og bare... Han tror egentlig hvem er Truls. Ja. Ja, sånn egentlig. Ja, egentlig. Hun tror han bare så Truls og i streamen, så jeg bare så meg. Julian. Faen er Truls. Sorry for å blame deg for å... Kanskje ikke har gjort noe du har gjort. Hoppen. Faen er til å ordne sånn. Å, fy faen er ikke. Er det folk en gang sett en person? Ja, eller ikke. Det er jo kommet fly rett over oss. Hæ? Fly, ja. Det er en fly rett på meg. Hæ? Du, la oss fyteste. La oss gå fyteste sjokk. Kanskje galeste Fortnite-spilleren. Nei, ok. Nei. Går vi igjen? Nei, da faen, jeg bare fly vekk fra Truls, han lukte bæsj. Åh, det minnte meg om nå. Ja, jeg vet ikke, det minnte meg om noe jævlig gøy nå. Nei! Begge greier ikke å lande på fjellet en gang, lukte på seg for mye bæsj. Er det du der, den er det du, boys? Jeg kommer til å dø nå. Jeg tar den tre ganger. Gleder meg gøy. Gleder meg gøy. Det er kanskje fete til å joke med oss. Han har ingen shields til oss. Gleder meg gøy. No such thing. Jeg fikk bullet seg, by the way. Lel. Det her. Og jeg ser det fjellet south-west sånn jævlig tydelig. Åh, oh, hva faen? Det var jo det. Det var på fjellet. Jeg trodde det var dere som kødde. Hva er det med? Det er jo dårlig sniper, de er på fjellet på northeast. Jeg
I got a good beat though. Yeah, I wasn't chillin'. What fun you are to shoot it. What? Sårt han, alt du kan med og det blir sårt han kreft der. Men, hva stod det at du chillet sexy? Ja, det er bang station for i Gordon's Point. Ja, brorsan. Jeg har en minus shield. Takk bro. Ja, jeg har en minus shield. Jeg har en minus. Åh, jeg er så jævlig dårlig. Skulle du spille på meg basher da? Ja, det er feilt. Jeg tror det ble hva man kaller på fagspråket helt kraftig inn i spiseet. Han er fint! Theo, hva faen? Theo! Hva faen gjør du? Hæ? Jeg fikk jo meg ikke til å dø! Det er så jævla da. Hei, jo, hæ? Kanskje... Hva faen? Fy faen, hvor mye liv har tatt han her! Theo, ta han! Åh, det er som ødelegg! Det er ekkelig. Åh, hva faen? Jeg så noe min... Åh, hva faen? Snakker de en av de døde? Nei, jeg gjorde nok så mye damage på de her etter en gang. Åh, hva faen? Åh, nei. Ok, huff. Hva skjer for meg? Jeg skjønner noe ingenting. Det er så jævlig hardt om du har blitt... Save! Hva faen? Åh, der ser jeg hva er det som faren, faktisk. No joke. Hva? Hva er det som feil på den? Du satte dem, Jubai. Du skimmer til det, jeg har grappet. På grunn av dette... Ei, men ei, Six, har du shield? Six! Du er så dope, hvis det er! Har du shield? Hei, faen, au. Hahaha, shield ei faen. Nei, ja, her. Jeg droppet. Ja. Fy faen, du kan ikke se en dritt. Du kan jo ikke se en dritt. Nei, det er helt jævlig. Det er alt som du tar på for kødde, så angrer du alt. Nei, jeg har også mistet dem. Fuck, ok, jeg skal drepe deg. De tok med et busk, men. Oi, hva faen? Nei, faen, jeg skal fuck. Wow. Du bare kommer opp. Oi, så der legger. Ja, fy faen, jeg legger. Du til slutt å bare bygge! Jeg holdt inne! Jeg holdt inne på min, og så bare sluttet det! My baby. Takk til jo, bror. Oi. FAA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 
La oss ødelegge den jubelen der. Stian har lånt på, han har... Åh, han har balloons. Åh, oh, nei, jeg tar større. Nei, åh. Jeg har tenkt meg bitches, fuck. Jeg dør. Åh, oh, fy faen, Maggie, så spektet du det der, Maggie? Kanskje sykeste gjort. Kanskje ekleste gjort noen gang. Nei, faktisk ikke ekleste gjort. Jeg så det, det var jævlig wack. Det var faktisk jævlig bra. Satan, det går ikke an å bevege seg ut! Hehehe, gjør han. Nei, jeg dør ikke. Hva faen er det her for noe? Dør du? Dør han, dør han, dør han! Jeg kan ikke, jeg kan ikke save, hva? Jeg ser at han ble egentlig jævlig redd her. Herre. Han tisser på seg, se nå. Er du klar, er du klar? Are you ready? Ah, ja, jeg var lite håpet, liksom. Det var jævlig nice. Jeg har en bandage. Hey, Pippe, Peppel her! Men du trenger ikke skyld, så det er det eneste jeg har. Peppel, hey, Peppel her! Det er Peppel her. Løp, boys, løp, for helvete. Ja, til å brusha den. Jeg må komme med the fucker. Jeg kan ikke bli truffet av stormen, liksom. Faen. Hva er det DJ som holder på med, egentlig? La oss snipe meg, la oss snipe de fjese. Åh, nå snipe de fjese! Åh, åh! Åh! Se på det, se på det! Boys, så det live streamen. Jeg sa bare, la meg snipe de fjese. Jeg så det til, og det var ganske nice, var det headshot? Åh, åh. Ta bro, brorskan, men hvordan ble jeg rapet så hardt?
Ja, det var headshot. Det var litt sykt egentlig. Det var jævla bra. Den var oppe på fjellet. Men så ble jeg lasert i fjeset. Truls, fuck de opp den oppe på fjellet som laser med. Åh, fy faen, og fuck det. Jeg bare løp. Theo har ikke bandet, så jeg kan ikke gjøre det. Let me die. Rip Theo. Jeg må bare pisse, så det er for å holde streamen i gang. Ok. Yeah, today we're going to listen to Theo's stream. Åh, herregud! For en turn! Jeg må se, jeg må se. Hva, det stod godt spytt, ikke da? La meg se, egentlig. Nei, faen! Se, Theo! Åh, han skal ned fly! Jeg trykker Ready Boys også, for det er det. Åh, ny abonnent! Takk, Slappy, Udine, GN. Eller hva det var noe med å uttale det. Jeg setter veldig stor pris på det. Takk, takk, bro. Jeg setter syv stor pris på det. Takk, bjør! Jeg tror ikke det er det som er bare å gå og pisse. Stream ned for å overleve med de her. Theo! Fuck han! Er Maggie? Ja. Han fyren, han hvem er Truls, sletter alle kommentarene sine. Hva faen er det her, slapp Julian? Jeg vet, han er jo helt... Hva faen leker han? Hvem er det? Hvem? Hva skjer? Ok, bitches. Han slapp Julian, tror han er kulere enn Theo. Jo, jeg har ikke dislike, og du har jo 107 noen wins, ikke 1000. Du har 600. Subba, hva faen er det? Hvem faen er subba Julian? Jo, han kan. Hva faen? Asch, han har sin egen klan. På Fortnite? Ja, det er det slapp heter, det er klanen han som. Fy faen! Tenk om det er han fyrende min, altså. Truls, din jævla fitte tryne. Kan du faen ikke trykke Ready? Jeg har til og med vært på do og en som drikker. Og du er til og med her, og du har ikke trykket Ready. Hva jævlig. Hei, Truls, nei, til å se chatmen, så bare han slapp Julian Bichesen. Han er ufekt, han skjønt bak meg. Oi, helvete god han var i Fortnite, satan! Er han god? Ja! Sær. Er du god? Hey, dude. What the fuck? Jeg må se på kanalen din. Fortnite stream, slapp medlem. Ja, ja. Ok. Ok, jeg må, Maggie, se på han, han var faktisk dude. Ok, jeg ser på han. Oi faen, han har en jævla bra PC. Jeg må ha. Jeg skal ikke tro, men jeg skal bare gå inn og klare på det bygget. Var det han? Var det han? Ja. Ok, da er det ikke han fyren min, altså. Han døde her. Han var jævlig fet da. Han var jævlig god, faktisk. Shoutout you, slapp det, dude. Det er jævlig dude. Det er ordforlandet. Ikke noe plessent her. Se jo, 8.0 only tilted. Nå er det for sent, dude. Ian, jeg har begynt å høy sensoren av det. Jeg vet, takk. Ja, har du sett Joachim sin? I klassen min? Nei. Han er ikke så... Ja, han er 10. Er det 10 eller hva det er? Han er 10. Han er fullt, liksom. Han er all absolutt. Og så prøver jeg liksom bare å ta det på selv, og så bare spinte rundt sånn 40 000 ganger ved et hopp. Hva faen gjør det her? Eller er det lyt, lik? Jo, det er bare pose som gjør sånn. Ja, er det bare plesten, dude? Jævla, pose, begge. Jeg gjør ikke noe mening engang. Ja, jeg vet. Ja, nettopp derfor er det ekstra pose. Kroppen din bare, ah, sky. Den er jævlig, da. Så bare på nærkelig ulen. Helvete bra lyt det har. Hvor legendary heavy og shields, hva faen? Kan jeg ikke bare få... Kjøttin brosja? Kan jeg faen ikke bare få... Da fikk jeg legendary pump, what the fuck? Vil noen ha en heavy? Åh, hva faen? Kanskje feteste, egentlig. Jeg blir faen meg drept som jævlig. Jeg blir gangbanger til helvete at jeg har lagt fitteskå. Mathias Rage in 1, 2... 3, er du? Ah, du feiler.
Jag blir snipad mot en slapp med den. Det är jävligt fett namn på en klan då, slapp. Jag vet. Åh, SAKUN! Fuck. Jag vet inte vad det är där jag flyr. Nej. Jumpin' out the back street! Satan, fuck i hunden och spelar lite. Vem är det? Vad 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 är det? Så du ska komma och dra? Nej! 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 Jag ska hålla på så, ni är väl klar. En gång till. Ja, okej! Six shooter! Ah! Six shooter equals 3, jag tar den här på repeat. Det är märkligt för mig själv. Jag ska få tre copyright striker. Jag tror mycket pengar på den sätt så. Ja, ah, fan vad kul alltså. Det är bara Smiley Gaming som kommer copy. Deiligt. Kanske vanskeligste och grapple upp här. Kanske det är enkelt som får mig fel. Vad fan är det? Alltså, vad gör du? Nej, det är alla bra flickor, sant? Kanske bästa strutten. Vad är du sex då? Kanske är det bästa strutten, fan vad du är. Maggie, vad gör du nu? Maggie, gal, Maggie. Kastan! Maggie, vad gör du? Maggie, har du livt mig? Det är minis här också. Va? Vad är det svärre? Du snackar med Mattias. Ja, ja. Det är bara wasted det tog sig. Det liksom bara... Ja, ah, fuck it. Va? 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 Ser jag roligt av vad sker nu? Är det läggigt hela? Ja. Ah, det här kanske är julat nu. Är jag loss? Jo. Det är faktiskt alla oss. Det var trist egentligen. Är det klubb, Matt? Okej. Vad fan är det? Kursken. Det är fler som spelar. Jävla week, jävla week. Det är fler som lever. Det är fler som spectator Maggie än som ser på streamen. Nej, är du suspekt? Jag ska... Ja, han hade tre stycken. Det var fyra. Ja, nu ligger han ena då. Det var fyra. Asch. Maggie, Mattias ska ta den jävla sång, kan du göra en jävla dritt? Oj, alltså du höjer det, okej. Yeah! Boom! Nu kommer Sverige, du blir hängt på honom. Alltså bara jag och Mattias ska ta nätet. Ja, actor rage on. Vi pusher. Oh! Hey Maggie, där! Folk där! At the moment. Maggie, du börjar chilla. Vad tjejer med hälsa på dig, Maggie? Maggie, det är folk bakom! Theo! Ja? Se på mig, se på mig, ska ge streamen in det bästa tips om ditt Fortnite. Okej. Se, där gör du som... Ba, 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 ba. Så. Ba, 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 ba. Fan, random! Maggie, det finns ju på handen. Åh, hur fan är du Truls? Truls går 7, Jetton, kanske Jettons konge. Så är det en random headshot jag fick på henne? Ja, jag sa det, jag bara som random spawn headshot. Ain't nobody touching me! Truls kommer till Bitcoin to fight, se nå, se nå. Ja, fy fan. Han knockar två av det, Truls, så du gör nåligt. Truls, hvis du ikke ser det, det er legit sånne 100 folk her. Ja, og akkurat jeg sa, hvis du ikke ser det før du dør, og så dør, og så ser du ikke før du dør.
han var sån jävla god att bygga den här fyren. Hej, hör. 10 minuter jul. Såhär. Wow, sjukhus. Mattias, tryck ready. Ja, det är knappt hans ut. Okej, vem? Nej, ingen annan som är på. Okej, då får vi bli en... Ska vi ta med till? Nej, vi tar med... Slapp. Ja, vi tar med en äcklig slapp och fitta. Sloppy seconds. Åh, sloppy Julian G. En? Ja. Sloppy join, du har 2 minuter. Sloppy motherfucker, är det en av oss och så bara join? Jag får få vilken gosha sup att joina. Ja, egentligen. Ja, han på egentligen, han är inte på. Han har sån här julmiddag. Du får vilken käckaste ben i man att joina. Nej, i bunnen tog. Hä? Han är i bunnen. Stian, håll käft Stian, maybe. Hä? Vad ska jag säga på? Ej, Maggie, ser du en vän ni spelar med? Jonal nu, eller inte? Ja. Ja, på den är jag in. Nej, känner du fan, han har inte vänner. Jag kuddar, han har massa. Det här är bara att sända mig en link till Benny. Gå och se stream 2 minuter tillbaka. Då blev det ingen till. Vi skulle ha tagit med Lukas. Ja, fy fan, gal hoppa i Fortnite. Så var sikkert. Megge, hur många timmar har du skått? 288. Hä? 200 fucking 8 timmar. Jag tyckte om ärende så här. Vad sa du, Trash? Du spurte mig om förra allt så på sig. Åja, Trash, vad fan, hur många timmar har du skått? 288. Jävligt bra. Vad i helvete? Ja. Det är jävla mycket, jag tror jag. Jag vet inte. Det är fan inte mycket. 288 timmar. Men det stoppar ju i sista en. Det är viktigt. En kaun. Här då snackar du om egentligen? Åh, han är så retard. Vem? Teo! Okej. Det enda med retard. Det ska vi inte. Han har mig här. Jag drar ju nu. Han har mig där. Julian bara ditcha. Ja, man. Han ska ju gå tillbaka. Till watching! Ha? Streamen din går jävla dåligt nu, Theo. 4 ser på. Klockan är 1 ja, på kvällen, 12 på kvällen. Kanske värsta streamen. Nej, bästa tullan. Jag vet. Jag ska bara hänga upp plakater på skolan. 5 ser på, det här shut the fuck up, Truls. En är med, en är det. En är Maggie på PC'en, och en är Maggie på mobilen, och en är Maggie på Apple TV'en. Det kunde ha gjort det, men liksom han kunde. Kanske dope till stream, ja, tack inte oss. Åh, 5 ser på, 4 ser på. Kanske fetest alla. Kanske feiteste streamer. Kanskje verste streamer. Kanskje den kjekkeste streameren. Hey Theo, skal du ha den boksefighten? Eller ditt jo? Han tør jo ikke! Hvem tør ikke? Nei, nå er det jo Daniel Aksel som fighter med. Serre? Var ikke du der? Å nei, du var ikke der. Jeg har vært med den her. Åja, ja, ja. Den pumpen er til. Yay, jeg kan ha. Hvorfor var det egentlig til? Jeg vet ikke, fordi Bush hadde tydeligvis sagt at jeg hadde sagt at han var lett å fighte eller noe sånt shit. Da må du faen meg banke brøster.
Men så sa jo han der med Daniel at han skulle glede seg til å se meg på gata. Så hadde han gammel en sjø også. Åh, er det blå pentar det? Nei, jeg tenkte noe. Tror du så er han jævlig fedt på hva som kommer til å gjøre barn den blåre? Jeg klarer ikke å vente det. Men legit, nå er det 4 minutter til jul, liksom. Jeg har ikke noe julesending på det, altså. Jeg skal gå opp en pakke med en gang. En gang. En gang, blå pumper. Maggie, shut the fuck up! Nei, Maggie, jeg tror foreldrene dine angrer som jævlig på at de ikke gjør det opp til etter deg. Jeg vet. Nei, det er sånn sånn. Jeg tror foreldrene mine også gjør det da, men ja. Dine litt mer. Ja, jeg tror egentlig det. Du sitter i blodet på bordet ditt. Åh, Augustvik! Jeg elsker. Her, hva sa du? Du blogger på bordet ditt og bare tenker litt sånn. Jeg er så stolt. Åh, de var ikke hjemme. Ja, ok. Skulle jeg filme rett på en trinn? Jeg er hjemme. Nei. Dere er mag... Ja, August, du skulle tatt en Playstation på hoven, så kunne du kanskje vært med og sett på. Vi har hatt noen sikke moments. Nei, det har vi faen ikke. Vi har hatt en victory royal, vi har hatt meg som predict jeg skal snipe noen i trynet, så sniper noen i trynet, det var helt sykt. Og det er egentlig alt. Yes! Jeg tror vi må gå og finne noen fly eller noe sånt. Det er faen spøst. Oh, nei, vi må ikke det. Det er balloons, bitch. Ah, bil. Mikey, kan jeg ikke bare ta sånn... Ah, lort. Jeg har fått av sånn 8 ballon. Det funker ikke det jævlig bra. Det går bra, takk for det. Hva skjer når jeg kommer til toppen, på en måte med 3 ballonger? Du begynner bare å sprenge. Det er jo ikke tøft. Er du ikke en scientist? Tenk meg det. For høyt lufttrykk betyr mindre luft i større areal som utløses luften sakte men sikker. Da til slutt så sprenger ballongen. Du er også som en legut nå. Jeg er litt enig. Not August er magisk, akkurat. Men den teoretiske, biologiske grunnen er at August er fint. Det er jo faen en fyr! Kanskje feteste fyr. Kan ikke den... La meg finne bilen min. Bilen min. Nå er det faen med hjulet. Nei, det er bare sånn et minutter på oss. Teo, kom. Det er Rift, det går her. Jeg tar fly, eller? Ta det med deg. Det er plassen. Topp. Hvor faen gjør jeg fin ut? Hæ? Julaften, god jul, gutta! Merry Christmas. August Tessin says er den teoretiske grunnen at atmosfæremolekylene absorberer unionen fra konstant den hypotesen ut fra egen sted. Ja, den er sånn på pikk, altså. Faen er nytt, men jeg er jo ikke sånn. Er det dudes der nede? Det er Satan. Åh, jeg er dytte! Dudes! Hei. Hei gutter, la oss ta det. Han er
just det. Jag kommer ju till sista liv. Jag hoppar bara, jag hittar Marcus Lunds. Åh fan, Mike! Såg du vad du gjorde? Nej. Vad lärd till dig. Åh fy fan, Mike! Du savear mig för fan! Det var sjukaste scenen, va? Ikke ta skyld, ikke ta skyld. I need bitch. Ta-dam, ta-dam. Maggie, oh ja. Jag kommer att droppa den här gången. Jättemånga mats här tillsammans, boys. 16. Kan du operera liksom? Tack, skit. Kanske fetaste julaftonstreaken. Streamen, ja. Nej, den är stygg. Fylla den här fan så deilig. Tack för dig! Vad fan sker? Du rapar! Åh, jag hittade en fyr! Snacka så, du! Nästa nu till fyr. Ja, vet. Ta, lägg av en fyr. Även, icke luta här sån. Kanske fet av Ben när spelar fler, med. Det kommer fler fly. Fuck you! Shame! Åh, han går god sådant. Jag är bara trash lite, okej? Gud, jag vet inte vad jag gör. Jag står med kommer snart. La oss bara ta ballongen till... Meg, har du ballong? Eller ska jag droppa det? Jag droppar det. Droppar det så. Ja, kan jeg gå i bakken så at jeg kan hoppe? Jeg la meg få en balloon. Eller nei, tull. Har du balloons? Ja. Kanskje fetest. Det er jævla irriterende som er to ballonger. Jeg vet, du kommer aldri til bakken. Ja. Jeg tar sånn 8 år. Derfor skal man sende... Truls din fag, gi meg en balloon. Ulf, en ballon. Kanske fetaste. Kan jag passa med en ballon oss? Trots, vad står du här för? Oh, Abdel hade sin ganska fet jacka på sig. Dude! Ja, det är en dårfiska. Ska jag få en ballon eller ska jag bara stå och dö? Vær så snill. Jeg må jo sende snap... Ja, skal du ha den? Ja. Stopp alle. Jeg sender den til Morten Bustad. Vi går med stormen, din fitte satan. Faen, det er Morten Bustad. Satan, Truls. Ja, der kom stormen. Kanskje ekte tiden. Oi, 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 kaos. Jeg tror jeg blir bashet på den. Jeg tror jeg skal komme og hjelpe deg. Jeg mister 7. Han tasjer ordene mine. Hvem? Jeg stikker opp på det her fjellet. Kom opp dere. Vi kommer. Jeg fighter. Jeg skal ta dem bakfra. Ta dem bakfra. To ballonger er egentlig ikke bra. Man blir jo helt inkompetent. Hvor er det en? Å fy faen! Deilig meg ikke, det er jævlig. Faen hvor god vi er. Hei, meg bak oss! Jeg skal ikke gå inn! Det er best nå, jeg gikk.
Har vi tagit? Har du med en bullis? Med en bullis? Ey, Theo, drop med en bullis. Theo! Va? Han drop med en bullis. Är det han? Ja, jag kan. Deile! Har du med en bullis nå? Nej, jo. Nej. Jag vill inte vara andra fälla. Jag vet, jag vill ha det. Hvordan var ikke den hit? Faen. Det er den dårligste sniperen dere har på laget. Jeg måtte bare fikse noe, og jeg ble død og tydeligvis. Hey, Maggie, er det noe her? Maggie, det har kommet skudd der! Ja, det gjør det. Maggie, jeg tar launchpad vekk, Ja, det. Gjør du? Ja, det gjør det. Ja. Ok. Ja, du døde, ja. Ha, Truls, har du Marco? Eller Marco, eller hva den heter, den glideren? What the fuck? OG, dude. Det er OG. Jeg døde, ja. Jeg bare stakk vekk. Du har 200 liv, da. Du rekker å komme med launchpad. Klarte du meg? Han overlever hvis med mitt liv, jo. Jeg traff han sånn 70 ganger. Nei, for 70 liv. Det var jævla mye lyt der, jeg vet jo bare. Dette lyter ingen. Oi, skyt den veggen, Megan. Skyt den veggen, skal jeg snipe deg. 3, 2... Skjøyt, egentlig. Ja. Jeg tror de bygger det før, på en måte. Hvis du trenger å... ut, så her, liksom. Øyvind, andre, alla... I don't know, who the fuck is that? Trenger du mats eller sånn, så har jeg. Nei, not mest, egentlig. Og den legger kills av Truls, da må vi... Du har masse kills, Truls. Da må vi spekte ut det. Meg, har du mer en bullet? Det kan han trenger. Ja, tusen. Og begynte jeg å legge noe. Bare Truls, nå visste du... Nei, ok, en ny sjanse, siste sjanse. Kan du si navnet mitt, Øyvind André? Ja, Øyvind André. Hei, Øyvind. Hei, Theo, gi meg en sjanse, det skal vi gi seg av beast. Ok, så er min daddy. Bare finne folk. Hvorfor skal jeg si navnet mitt, Øyvind? Maggie, hva er folk? To. Den skal du ha, Truls, det var nesten. Øyvind, André, kan du ikke nærme ut? That's what I told you. 5 ser på, hva skjer, boys? Jeg traff en, Megge! Steike! Steike, Truls, hvordan så den egentlig? Unknown Fortnite God. Mathias, hjerte. Nice. Ok. Det er jo egentlig... Har vi bare på sånn sniper, egentlig? Det er jo bare faen sniper. Det lever jo bare på sniper. Gud, det er vel til skyene går jævla veldig, egentlig. Dette ser vi. Det er ikke dumt. Det er ikke dumt. Jeg hittet den på droppen, jeg tror. Kanskje jeg har fått med. Jeg tar sånn flank. For jeg må faen meg komme meg inn til sirkel. Meg, vi er nødt til å pushe det fjellet. Jeg har to launchpads, da. Jeg har ikke så mye liv, det er en sted. Det er ikke ny for heller. Jeg gratulerer med julaften, folkens. Det er tema, jeg kan ikke se hvor mye mats du har, Truls. Det er et tema som faen, egentlig. Nei, Truls, du. Tenk hvor jævlig dope hvis det hadde vært en trap der. Oi, hva faen? Truls, hva faen gjør du der? Jeg trodde du mente dette fjellet. Åja! Det er jo ikke inne i sirkelen. Eller er det? Åh, det er jo det, ja. Fuck.
Truls, bare hit noen bullets. Den der Silence Scar er jævlig dårlig. Let's be honest, boys. Han er det mitt utrett, Truls. Hvordan traff ikke det skuddet? Hva i helvete? Det var legit på han. Han er jo okay. Alle bare spammer det stedet der, bare skyter alt ned til helvete, liksom. Hva? Vet du den der tingen du hører, den snowball launcher? Har ikke den battle, den der seier tingen som... Ok, nå skal Maggie få litt tid på skjermen. Se om han kan vise seg det som... Nei, Maggie, nå drept, nei, Theo, nå drept du gjerne her. Og så tar du meg vekk. Er det mulig? Ja, men Maggie har en kill. Nei, det er, nei, nei. Men ikke blekket mellom Theo, nå er det faktisk der. Det er legit, det er en 4. Faen, jeg har faen med ingen... Truls eller kreft? August er enig. Hva er August er enig? At du er kreft. Så ledest. August liked den jævla streamen. Masse mett. Faen, er han det? Over deg. Faen, over deg. Du bare skyter. Ja, men jeg finner den faen ikke. Han er rett der. Kanskje, kanskje ødelagt kraften. Kanskje ødelagt kraften det her, ja. Det er noe skal på alle sårene. Det er noe skal på alle sårene. Jeg ble tatt. Jeg ble ødelagt. Ja. Nå ser du som meg i og så blir det i faen helt spåd. Åh, jeg har vel ikke sånn ting. Ha! Maggie. Nå er jeg faen på 8 serier på den der. Åh, Maggie er død. Nei, det har troen, Maggie. Men jeg har jævla likte troen, jeg har troen. Ja. Fy faen, jeg trodde jeg hadde bygging, altså. Jeg synes du var god, Maggie. Oi, kanskje... Ja, ah, det er ikke chatten. Så da kan ikke du høre, stakkars lille Truls. Han har svuls. Han trenger litt kyss på hans pikk. Så hvor er det der for helvete, Truls? Fy faen. Hva faen er du? Jeg gus er jævlig god til denne dansen, men jeg er litt bedre enn han. Han er jævlig god, kan jeg si det. Nei, det er bare meg, da. Ja, videoer, det. Ja, det er denne som jeg tenker på nå, akkurat nå. Hvorfor trykker ingen av dere vet ikke? Jeg blir faktisk gøy i fucking sånn her hålet mitt. Hehe, jeg kusser bare mobbo, han. Nei, Mathias er som mobber. Hvor heter han Mathias verdens beste? Fordi han er det. Åh! Åh! Kom til tidligere Svennesbånd. Måtte bare mobbe deg, men så... Tok han etter? Nei, jeg måtte mekke med noe mat. Du sa ikke når du bare... Sånn... Du bare lever. Alle bare sånn, ah, nettig. Eller, han slo han etter. Åh, du kan ikke gjøre meg så trist. Streamer i fuckings... 2 timer snart. Vi holder på 2 timer til, let's go, du. All den tiden vi har spilt til nå, så har faen ikke kontrolleren min gått opp én som prikk i strøm. Opp? Dope av kontrolleren den. Han er så rage, man. Kontrolleren min, faen.
punch a teenage dream. I don't even see a door from him. I don't just punch the door from him after this. Vem tar så jokes nu? Truls. Ja, vad tack för det. Det är kanske jokes som in, det är kanske ja, det är bara för mobbarna. Vill jag? Ja, det är så jävla äckligt. Jag hatar det. Kom nu så fetast det. Truls grejer reklam, liksom han hörs på som han har grumbra och det. Kanske fetast det kommentaren idag. Kanskje styggeste. Oi. Jeg liker hvert her. 50-50. Hvor skal folk hen egentlig? Jeg går potetkjapper her, hva er dette? Potetkjapper? Potetkjapper, har du kreft? Pussy pocket og potetkjapper, da. Nei, nei. Åh, oh, juicy world, det var sånn! Og min da, Jason Harley. Ja, ja, ja. Du, jeg trenger hjelp, Klippet. Er det en av dere som er det jævla? Hva faen? Åh, jeg har ikke livet ut. Se hva jeg skjønner! Mathias, du skjøter ikke, Jess! Gud, nå går på meg. Åh, hva faen! Åh, han er så dårlig død! Hei. Mathias, skal jeg gi deg en julegave? Bak den! Åh, åh! Jeg er en julegave, mann! Takk. Julegave bak det. Ja, du kan ikke gi meg julegaven, bitches. Jeg sa jo tipset at han var bak deg, det var jo julegaven. Du sa jo faen ikke det en gang, Eppin. Jeg sa jo faen med det. Du sa det som om du allerede var skutt den sånn tre ganger. Jeg tror du kunne kjøpe sin, vet du. Hæ? Hva sa du? Jeg sa at det var folk kunne kjøpe sin. Ok. Han er rett for meg, rett for meg. Han er bak den trekken. Åh, faen, den er her også, ja. Prøv å slå deg. Og så får jeg vekk den jævla ballongen! Hva? Hva er det som skjer da? Hva er det skjer på? Hæ? Disser du min gameplay? Hva? Det er så jævla nøylig. Det er sånn her må døde. Hva? Så er det rolig at jeg styrer og sånn. Hva kikker det? Du skal få litt screen tid. Hvis du tar litt sånn, da tar joysticken litt frem og tilbake litt mange ganger, da ser du god. Ja, nok er sånn to stykk, Truls. Det er skam, det vet vi alle. Ja, har du kreft eller har du kreft? Send, klar. Kom hit, boy. Det skal være. Men du skulle offre deg selv i luften, bare sendt deg ned over, og så skiter jeg, så kunne jeg... Mathias, bare si hva det er. Mye gøyere. Slutt den ideen. Altså, mye gøyere den er ikke. Åh, du er stygg, Truls. Du er så stygg. Åh, fuck me. Jeg må ha med skjerm på bussen. Det blir faktisk riktig. Skjerm på bussen? Hva faen skal du ta med? Åh, til Holden. Ja. Hva skjer at vi plutselig går fra 8 seere til 3? Det var fordi jeg ga... Siden alle ble så jævlig lei av Mathias. Nei, for jeg ga det stream... Se, nå er jeg på 2. Ja, det var på det en gang du ga stream time. Ja. Nei, ja, altså screen time, så tenkte alle bare, hva i helvete, Mathias. Det var en kombinasjon av at Mathias døgnet, at jeg ikke... Nei, en bing, jeg kommer tilbake til. Kanskje best. Det er den beste spilleren i lobbyen. Det er én som ser på. Kanskje med skreftskring på TV gjennom tiden. De smekter det, yes. Det var et gøy til, jo. Hæ? Det
Dark Gay Stream, det er også en Gay Stream. Hvorfor har jeg mistet to subs? Hva er det her for en gay shit? Jeg kan bare begynne å unnskylde på denne trullspillet så dårlig. Gi meg mer screen time! Oh. Jeg tror vi liker det da. Meggy! Han Meggy bare ditchet han nå. Nei, jeg tror ikke han fikk feil i programmet eller noe. Å fy faen, nå fløy. Høyt jeg fløy. Jeg må ikke stå stille litt, stå stille litt, stå stille litt. Nei. Jo, men jeg kan ikke gjøre, jeg skal ikke gjøre noe drit. Jeg skal bare få litt screen time. Jeg skal bare få litt screen time. Sånn, nei. Jeg må ikke, ok, jeg ser bare ned i bakken. Med oppe i lufta. Nei faen, nå fikk han litt screen time. Hva er det beste foretrykket med den? Kanskje ekkelig slutt. Ikke kanskje. Hva faen? Hva i helvete? Jeg tar over det. Nei, faen, han hadde ballonen. Fuck. Kanskje vi vil nå? Hvordan går han å miste? Det er fordi Mathias er gud, da. Vi er de beste. Hvem gir å unnsubbe? Man kan ikke glemme UMG-tournaments. Det er sant. Always in my heart. Nå skal jeg gi Truls til screen time, skal se om jeg går ned til en seer eller opp. Jeg skal slutte å se på hvordan det går ned. Dislikes har kommet til å komme. Ja, nå kan jeg ikke dislikes deg inn. Går fra sånn 300 subs til sånn 3,5. Går fra 300 subs til sånn 0. Jeg går bare... Åh, det er jo ikke oppe en seer, lol. Øy, men jeg har vært i minus subs en gang. Hæ? Ja, jeg var sånn minus 100. Det var sånn glitch på YouTube, og så bare alle fikk bare sånn minus subs. Det var folk som hadde sånn 1 million i minus, jeg bare what the fuck. Sir? What the fuck? Ja, jeg bare what in the fuck, asshole. Jeg var sykt redd, for jeg hadde sånn 100 subs, og så bare... Gikk jeg ned til 115 minus eller noe sånt, jeg bare, å nei, denne karrieren var... Selv om jeg innvendte det også? Ja. Good, Johnny. Han joined party. Han kan snakke med oss, det er jo det. Det er jo det. Ja, jeg har tatt av varslinger, så... Jeg tenker vi joiner. Gruppa? Faen. Ja, bare joiner gruppa. Ja, ok. Har du kreft? Men jeg vet ikke om jeg kan høre deg på streamen nå, kan jeg? Ah, han har ikke øy. Vent litt. Jeg bare venter. Jeg tror du kunne høre deg på streamen. Kan man ikke høre meg på streamen? Jo, jeg tror det. Kan jeg ikke bare dø, egentlig? Nei, ass. Jeg bare fly i lufta helt til dere... Helt til dere finker. Helt til dere vinner. Tror du er gutt for det her? Jeg tipper ikke han er her. Jeg tipper også han egentlig ikke er her. Jeg tror det er egentlig bare det jeg som ser på. Nei, det er ikke fint mye. Åh, det lager jævla mye liv i et sykket liv. Nei, det var jævla ikke her, man. Det er en gang Mathias kom på, så gikk også fire til dere. Det er ille. Det er ikke det han ser på det. Han bare... Bare sette screenen til tøy på appen, du. Og så går du til mora di og sier at hun må legge den til, og så...
Jeg skal bare kjøpe sånn 17 mobiler, så kan jeg bare la 20 min herfra. Sånn jalla mobiler. Jeg har sånn Samsung. Fint var det beste, jeg. Sånn ekle Samsung-mobiler. Hvor går du ut av sirkelen? Hva faen? Jeg vet ikke. Fem som ser på. Holy, jeg må være med på screentime, altså. Screentime. Ja. Det er sånn screentime jeg har. Det er egentlig bare for meg å kjøle på Apple TV. Nei, jeg har ikke gjort det. Hva da? Ah, jeg vet ikke. Det er så gjerne lang tid å skrive. Jeg kan ikke høre kulte her. Han snakker ikke. Ah, der er han. Det var så deilig, det var så deilig at folk sa du det. Ja. Hvorfor er det så få? Det er jo jævla stor sirkel igjen. Ja, det er. Hva faen? Det er lys her, what the fuck? Hva er det her? Han ser bare livet av gamet. Det er to chests der. Ja, det er. Hva faen? Det er bare fight av chests, og så bare, nei, jeg skal ikke ha det. Kan du stekke ut da? La meg komme opp i hvor jeg er. Alle er bare i fly. Ikke noe. Åh! Er du ikke faktisk av en fly? Jeg tror det var det. La meg komme opp i hvor jeg er. Kom deg i kjeften. I går kan du gå raskere, hva skjer? Hva skjer det her? Du gikk opp etter kjeften, det er det her. Åh, hva faen. Åh, han er litt. Åh, nå burde jeg få skjøpe. Fikk oss, ja. Hva er dere skjøpe? Mathias må ha screentime, han på content. Ja, ikke i... Streamtime. Oh, hvorfor skjøter han ikke der? Mathias, kan du ha smart? Ja. Hei, Jomik, jeg må ikke. Ja, Truls. Ja, hva er det? Jeg gjorde en jævlig week. Åh, var ikke week i plass, da har du 9000 liv. Ja, han så det. Åh, hva i helvete. Jeg liker julebrus. Og liker å ta en snus. Kjødre, man synes. Nei. Ja, og i smaken du ble rapet der. Jeg ser alt som 20 skudd etterpå. Åh. Åh, du rekker jo her. Jeg begynner alle. Åh, nei. Åh, nei. Nei, hva faen? Og så faller jeg bare ned. Du har fått. Han har fortsatt så mye liv. Åh, fuck off. Du er jo faktisk ikke så dårlig. Nå bare klikker jeg, altså. Ja, det er jo elendig, da. Joker! Åh, men... Ja, hva faen er det her for noe? Jeg har lyst til å skrive sitt, men ja, jeg tar gjøre det. Det er sånn 920 lag her. Åh, lakk den god. Du har hatt Riftagon igjen. Åh, stopp. Nei, nei. Heal, eller for en. Han dør av stormen, gjør han ikke? Jo, jeg gjør det, jeg gjør det. Ja, du gjør det. Jeg tenkte ikke at jeg kom til å dø av stormen. Det var en igjen, to igjen. Han hadde 50 HP. I helvete. Satan og gøy det der. Hvor faen er Øyvind André når han trenger han? Jeg trodde jeg hadde funnet over det. Jeg tror jeg så det. Det er en til grunn til at jeg ble bare sånn skutt sånn ny av sånn, det var sånn flere lag der. Så jeg ble bare skutt fra en 800 vinkler. Hva skjer med at Zack ser på? I helvete. Hei, guys. Welcome back to the streams.
Yeah, five of them are me. I don't. We have the Christmas. We have the Merry Christmas to you too. Kanskje fetest. Men gud, jeg tror det er en delay på streamen. Åh. Tror du skulle banke deg bare veldig? Jeg tror en av de er Niklas. Hæ? Det er nok i Playstation, så han ser heller på streamen. Deilig. Har han kommentert da? Jo, egentlig. Han bør jo faen å kommentere, hvis jeg visste. Ja, Truls kan takke vel, jeg liker å stå her i flere år. Skal se mange timer jeg har. 46 timer solo, 82 timer duo, 77 timer skål. Let's go. Men den stopper jo å virke i siste 1. Er det siste 2? Hvor lenge har det streamet? Vi har streamet i 2 timer. Lala. Hva er det? Hey, ja, du har spilt siden 6 eller noe sånt. Nei, 3. Jeg måtte bare sjekke med strømmer på mobilen. Nei, min kontroll. Jeg skjønner hvor du ikke ble lei meg, sånn legit. Jeg hater det, men du skal bare sjekke. Jeg ble lei sånn 9 ganger bare gjennom streamen. Ingenting fucka har skjedd. Nei, hvis det ikke er noe fucka, så blir jeg dritsjort bare livet. Wow, hvor kul du er. Jeg vet, det er sånn... Det er akkurat noe som fucka litt i dag, det kan vi se liv. Vi har vondt i øren, da vet du at du må logge den. Vondt i øren? Hvordan får du vondt i øren? Paradis, pong! Hvem er som ikke hopper? Nei. Satan. Hopp for helvete. Jeg får også trash landing mot oss, så det er gære. Skrev just Emilian war with VR. Jeg var sånn, hva var det med meg? Jeg hørte det ikke. Å, ja. Hva var det for noe til å være bare lav? At min dude her, han har skrevet wow med VR. Du vet hvordan du skriver wow? W-O-W. Ja. Ja, han har skrevet med V. Ok. Go. Syk nå. Jeg vet. Theo, er det mulig? What the fuck? Å, herregud. Er det dårlig? Jeg ser det på streamen nå. Ja. Å, fy faen, det var en gade der. Øyne og roer skjuta. Det var bare hele 7 stykker som sa det. Men en gang jeg er på screen time, så kommer det folk på. Så jeg skal være der. Nei, egentlig ikke, fordi du dør, og så gir stream time til noen andre. Jo, men da synker viewsa. Så nå er det 7, og skal vi se hva det går til nå, må jeg gi meg litt screen time. Så nå er vi på 0. Fy faen, pepse. Med en gang du gir meg screen time, bare, hva faen er det her for noe jævlig? Du har 4 i HP. Faen, og kreppet alle i helvete. Hva i helvete? Jeg tror du vet jeg kommer bort og knekker deg, sånn som du ser. Hva i helvete? Han som drepte deg hadde 17 kills. Hæ? Faen, tok han. Gorsha-syp skrev bot. Hæ? Gorsha-syp skrev bot. Hadde han særlig 17 kills? Ja. Han var særlig, altså, nei, han hadde 2, din jævel. Ja.
Han gick och korsas upp. Ja, ja. Du är min stjärna. Vem fan är du? Jo, jag vill klass med. Han ska bort till Teo, det är lika. Det är en abonni för bort. Jag vet, I'm too good to be in this game. Jag får egentligen inte lov att... Det är sant, du går till Red. Jag får egentligen inte lov att Epic Games vara game i det sitt. Men, I'm a hacker. Så. Zuls, tycker du det? Jag ser henne. Så jag hatar det. Vi kickar det här, vet du. God jul, så det här, så kursas upp. Jag trycker redan nu, inte kick mig. Du kommer inte... Han kommer fan inte då. Vem fan är leader? Vem är fan saken på den här leader också, vet du? Fyfan. Satan. Kan vi bara leave? Oj, nej. Jag bara glömt kontrollen min. Jävla homse. Kan där jag spela Minecraft? Emil, du kommer att spela Minecraft. Ja, jättebra. Let's play. Spel Minecraft. Kom i livet. Nej, jag blir ready nu. Jag kickar ut. Nej, jag blir faktiskt ready nu. Nej, jag kickar ut. Jag kickar ut av gamen. Okej. Ohoj. Jag gör det liksom. Och vad tycker du nog? Jag har alldeles dräpet Truls. Jag blir inte nog ready. Jag sa jag är faktiskt ready. Sen om du står och tänker ready så är jag faktiskt ready nu. Jag svär dig upp på gud här. Alldeles stel och lyd. Åh, fy fan vad styg det. Och på gång kan det bli ready. Det går toxic kan det bli ready. Jag är liv och sån där gift. Vi drar Mattias. Ja. Ja, vad fan är inte lost during Mattias? Satan alltså. Helvete vad irriterande kid. Inte sån en invite. Det går att joina det. Jag kan inte invite alla runt av trullskådis. Vad fan är egentligen? Det var inte med en gång. Ja, men vad är den här för? Fuck, Carmen. Så, let's go. Vi tar ett till. Asså snipe, love in us. Haha. Han skriver snipe på. Nej, jag har nog skadig pass på. Du stackar ju den 8 som ser på oss som bara får kräfta oss. Ja, speciellt Truls. Gutta, la oss ta lite... Jag gick in som sidekick, det är en no joke. Jag mutar Truls. Ja, Truls lever. Jag kickar nu hos sorten och dumbo. Ja. Lala. Deilig magi. Tenk hvor stille og deilig det ble nå. Uff. Det er jævla stille. Jeg vet hva chill. Streamer min bare, yes. Han kom til å skrive så mange meldinger i chatten min, bare vent. Jeg svarer ikke noe bra. Ok, hvordan må jeg? Nå synes jeg noen av dere skal velge. Salt springs. Oh my god. Tid begynte jeg å streame egentlig. Hallo? Jeg ringer Truls det. Tiltet, ja, jeg går så sykt. It's too late to be sorry. Hvis dere vil se statsa mine, så bare søk på Gosha Soup på ja. Fortnite. Ja. Sa han? Han sa bare, han begynte bare å le. På denne gruppa igjen. Hva sa det? Hæ? Hva sa det? Egentlig, sikkert, hva? Ja.
från grön innan nu. Det är det här så. Han likte avgörelsen innan man gästöftar den fullt ut. Det är inte min avgörelse. Jag tror att det är det vi ska göra. Ja, det ser vi också. Så jag står på handlingen dina här. Bish. Nej, jag trycker så förbi. Bish. Facecam, nej. Jag har sjukt att bruka pengar på det. Jo då, säkert en... Jag fick iPhone den. Var det han? Var det han? Ja. Nej. Jag visste att livestream på Playstation. Ja, den är det. Jag har sån här Playstation-kameran. Varför gick jag inte gå så upp? Tänk den kan jag komma. Och en K, det gjorde jag för det för. En krona? Ja, där har jag sett. En K. En krona. Det är jävligt gej. Vad det kostar så nu. Det är jävla dyrt. Vad fan? Du har haft det för. Som bara, jag skulle ha precis... 20. Yeah. Tum. Låt mig få. Vad fan, gud, jag ser på det här istället för sånt liksom. Det var stämning. Jag kommer köpa kamera av Gorsas ut. Det var fan så stämning. Jag kommer köpa kamera av Gorsas ut. Gorsas ut? Han spurgade om jag ville köpa. Han är vår dealer. Köpte. För how much? Ja, how much, dude. You got some soup since we saw pals. I can give them a discount. Yes. You got that lead for me. What the hell? I just got bent in launchpad. Okay, nice. They are feel some fun. Feel fun. Murda. Har du full wood, Mattias? Hä? Har du full wood? Nej! Jag menar att du spyr. Jag blir av för det här. Sorry boys, jag måste vara i Eastern Launch, va? Du blir weak på Mats och kan jag droppa liksom? Nej då. Det var jävla långt ändå! Nej då. Vad det här för? Kan du säga till Mattias hon snarare måste svara telefonen? Shit, ska du säga att jag lade min fan och att jag liksom... Vad fan? Vad i helvete? Var det full chill? Va? Du full chill? Nej. Vad var det där för nå? Låt mig komma och säga vid dig. Ah, har vi en hacker istället? Har vi en stream sniper? Jag tror det är Gosha. Gosha, get the fuck out of my lobby. Jag måste ha sånt chill musik i bakgrunden. Du blir rape på mig. Låt mig komma. Jag har 74 damage, fy fan, gej han. Hat och tack, den är så jävla lite damage. Ja, jag vet, den är jävligt gej. Jag ser två folk som har kastat. Ja, ey, jag sticker upp. Ja då. Ja. You wanna see this? Låt mig ta den här. En gång måste jag sliva 6 viewers. Mm.
kör. Nej. Och nu dräper här, ska du få säga så. Hur mycket skatt har han? What the fuck? Han har som fem traps, han har som legit som sex traps ut. Oj helvete. Enios. Kuk. Gosta, ska du join egentlig? Vill du joina? Eller är du på egentlig? Sorry för att skärmen blir helt fuckad, men jag ska bara checka om Gish sitter på. Nej. Jag tog kanalen. Är det någon som är på? Oh, nej. Då får vi vinna duo. Ska vi ha sniper eller ska vi ha duo? Tänk att det är en duo så tar vi en sniper. Det står ingen av oss är ledare. Vad i helvete. Nu ska jag bara fram så rape alla i fittetrynet. Alltså spektet de här eller? Ja, egentligen. Det är egentligen det som kommer till sjö. Tula på Sara och Sofie Hestås Lund har sendt en vän på oss. Holy fuck, vad ja. Vem ser jag? Holy shit. Eller vad? Jag känner god nicket relay jag får nu, du har spelat för mig sån snart sån 12 timmar. Spelar 10 timmar. Jo, jag spelar 10 timmar. Jag hade en sån paus i sån 10 kanske. Jag sa 20 minuter egentligen. Nej, jag spiste och så bitade jag lite och så... Jag vill säga det är godkänt, ja. Men jag är ju alltså såhär en av de fem rätt på. Åh, jag har sett sån alla sån 40 gånger. Ja, på 8 gånger. Det sista säsongen. Oj, helvete. Jag har bara sett den 2 gånger. Same. Ja. Vad var det eneste som den här? I didn't hear... Nobody else. Dun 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 dun. Hur många gånger har trappat egentligen? Ja, han har sån... Han gav sån... Han lade 2 traps ut också, så jag bara, what? Han var en hacker. Eller en stream sniper. Nej. Do you wanna see this edit? Boom. Shit out. Pasta går här upp. Jag ser på det här. Fy fan vad dräkt det var. Det var sån... Det var sån... Fem sekunder. Connection timeout och 430 ping. Åh hyfs. Åh hyfs da. Ja, på grund av jag fick minis. Jag fick big shield. Ja, så. Ja, jag får den här då. Dun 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 dun. Ja, så fint det tiltet. Vill du ha en pump eller lilla heavy? Lilla heavy. Men hvis det hadde vært blå pump, så hadde jeg sagt blå pump. Rift is a tilted. Ja, is that rift eller? That rift på mig. Ja, damn gosh, I know. Jag tycker det är rift här, så jag kommer bak det.
Åh, det var nesten. Skjønner du ikke hvordan Gosha ser ut klare der? Åh, den sa du Gosha. Spiller du på Hansen selv? Nei. Gjør det. Ta det på. Ok, helt litt. Han har sånn... Ja, vent, så han får 20 cents? Når han bygger? Ja, vet da faen. Tenker du at han hadde gang med to dritt? Nei, jeg vet ikke hva han har. Ja, det er sant. Nå? Så kan han hente der. Eller der. Ja, la oss lande der. Jeg har ganger 1,5 i bygging. Nei, men jeg har 2, så det går bra. Og hvor står det no-scoped, egentlig? Det er et stygt, egentlig. Egentlig. Det hadde vært nice hvis... Egentlig så er det jo gøy, egentlig. Jeg vet. Hva faen er det? Wow, hvordan skal jeg klare å... Vi bare pusher inn her, jeg vil ha kills. Det er best. Absolutt ikke problem, ikke? Jeg tror det er en gang. Jeg sa han kjører. Er det på meg? Faen. Hva i helvete? Hva? Jeg klarer ikke... Nei, fuck, den er tømsen egentlig. Fuck, den er lausen.